God dag, folkens. Da skal vi ha vår første, forhåpentligvis, hvis alt går etter planer, første gang jeg gjør det her. Så, på godt nynorsk, bear with me, hvis noe går galt. Vi har et nytt fenomen i vårt samfunn, populært kalt covid-19. Det kalles en pandemi. Så spørsmålet er å forbli. Snakker vi en virkelig pandemi, eller snakker vi opphaussing av ting? Siden det her er den første podcasten / videokast, jeg er litt usikker på hvordan det her ender. Så gjør vi rett på sak. Vi går for perspektiv. Så, en covid-19 oppdatering. 1342 startet den 18.3.2020. Hva ville skjedd hvis vi hadde fulgt den ordinære influensa som man i dag følger dette viruset? Vi skal se på dødsrate på covid-19 og en del andre ting, og sammenligne og finne ut om er vi utsatt for et livsfarlig virus, eller er vi utsatt for noe helt annet. Covid-19 og dødsrate, ja. Kontra en reality-sjekk. Den reality-sjekken var den var mye lengre på overtid enn jeg faktisk trodde. Fordi nå har vi stenging av land. Landegrenser stenges. Byer stenges. Handel skjer knapt. Og så får dere ha meg tilgitt min valsefjordsdialekt, som nok vil skjære igjennom iblant. Jeg skal prøve å normalisere så godt jeg kan. Uansett, la oss se på noen ordinære dødsfall per dag som er fakta for det samfunnet og den verden vi faktisk lever i. Daglige dødsfall for branner 337. Daglige dødsfall for influensa 1418. Tenk over det. 1418 mennesker i snitt dør hver dag av influensa, og da er det ikke snakk om en pandemi verdt å stenge noen som helst landegrenser for. Bilulykker, daglige dødsfall i snitt 3792. Fedme 7671. Sult 21 000. Så da må vi bare anta at covid-19-tallet må være hysterisk høyere enn noen av disse. Vel, du kan selv regne det ut. Vi har ca. 7000 døde på 4 måneder. Ca. 120 dager på 4 måneder. 7000 delt på 120 lander oss på 58. 58 mennesker dør daglig av covid-19 per nå.
skulle til å si i skrivende stund, men dette er jo altså da i snakkende stund. Det er per i dag. Så sant mønstret fra Kina følges, så vil det falle drastisk. Så er det flere enn meg som ser noe galt med det bildet her. Det vil jeg tro. Vi har nemlig ingen pandemi. Ikke ennå. Det kan forandre seg, selvfølgelig. Akkurat som en influensa hvert år kan forandre seg. Så i stedet for hva var det? 1418 per dag kan vi opp i 10 000 per dag, eller 200 per dag. Vi er uansett ikke i nærheten av hvor lavt covid-19-dødsraten er. Så i den grad vi har en pandemi, vel, det er en fryktens pandemi. For å gjøre ting enda verre, vi blir fortalt at vi kan risikere at helsevesen, sykehussenger og så videre overbelastes, og at det da vil oppstå det rene kaos. I og for seg en tanke å ta med seg, all den tid vi snakker et smittsomt virus, meget smittsomt, men også meget lite skadelig. Hva nok folk flest ikke vet, er at covid-19 er koronavirus. Ok, det vet de fleste, vil jeg tro. Men det er også den vanlige forkjølelse. Det var også SARS, det var også MERS, og så videre. Vi husker vel alle HIV, SARS, MERS, Ebola. Hjelp, vi vil alle dø. Skjedde det? Nei. Så her har vi en pandemi, ja. Men det er en fryktens pandemi så langt. Slutter aldri å la meg forbause over de folka som insisterer på å være fornuftens talking heads, og minne oss på det vil være panikken som tar liv mer enn viruset, samtidig som de bygger opp under den samme panikk. Så hva er det som skjer da? Vel, noe totalt svar på det er det vel ingen som kan gi i skrivende eller talende stund. Men ett er sikkert. Nå er det mange hoder som skal lage en vaksine mot koronavirus, som vi har blitt fortalt hva vanlig forkjølelse angår, ikke er mulig. Nå derimot skal vi tro det lar seg gjøre over natta. 45 mennesker, så vidt jeg husker, har meldt seg frivillig til testing. Seattle, tror jeg det var. Så fort går det. Når man bare vil. Det var en testing for vaksine mot covid-19. Med andre ord, mot forkjølelsesvirus. For det er det vi snakker om. Et forkjølelsesvirus som har veldig høy smitterate, men som lar seg behandle med blant annet. Og siden vi bor i Norge, er dette her veldig viktig.
Det lar seg behandle med malariamedisin. Vent meg litt, skal jeg finne navnet på den medisinen her. Hvor ble det? Jo. Kloroquin. CHLOROQUEIN. Fosfate. PHOSPHATE. Som er det engelskspråklige navnet på malariamedisin som var brukt tidligere under SARS-epidemien, /pandemien. Det blir nesten litt latterlig å snakke om pandemi all den tid nærmere 1500 dør av influensa hver dag. I år, som i fjor, som året før, som neste år, og så videre. Det er en medisin som er nekta å bruke til denne bruk. Sorry, det er en medisin som er nekta å bli brukt til behandling av covid-19 her til lands. Ok. Da antar jeg man har stockpilet enorme mengder av mer virksomme medisin. I tilfelle man ikke har det, vit at det har blitt brukt i Kina med meget vellykket resultat. Didier Raoult, vår franske, dare I say, europeiske største, i hvert fall blant de store eksperter på virologi og infeksjonssykdommer, har til og med uttalt at dette er den enkleste respiratoriske sykdom å behandle. Har du noen gang hørt det på TV, på radio? Jeg tviler. Ja. Siden det er den aller første, så lar jeg det bli med det her. Men før jeg sier takk for meg, Mareno Enge heter jeg. Bor i Kristiansund. Jeg er bare en gitarist som har interesse av samfunnsspørsmål. Og det tok meg ikke lange tida å finne at det her er jo rene skjære galskapen. Synes du det her er noe som er verdt å bli spredd videre? Spre det videre. Takk for meg.